I've drummed it into our players that they are privileged to play for you. Call a ticket quickly, Origi! Yeah! And Mission Impossible is accomplished! It's 7 for Liverpool! Sensational! Astonishing! Incredible! Du hører på Pausepraten, en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Akkurat da vi fryktet en total kollaps i slutspurten på denne sesongen, vartet Trent Alexander-Arnold opp med en frisparkperle, som minnet oss om hvor vakkert fotball igjen, og hvor raskt følelsene kan svinge i dette spillet. Nå kan vi igjen gå fra tvilende til i hvert fall litt troende i ligainnspurten, og den siste måneden med Klopp som manager. Arve Vassbotten heter jeg, og med meg i Liverpool.no pausepraten i dag har jeg Stefan Fosse og Tore Hansen. Tore, du har vært til stede på både Atalanta på Anfield, Crystal Palace på Anfield og Atalanta i Bergamo. Heldigvis så kom du deg tilbake til Sørlandet nå før helgen, slik at vi fikk en opptur igjen mot Fulham. Takk for det, men det har vel neppe vært den beste rundreisen du har vært på med Liverpool dette her, eller? Det har det ikke vært, og jeg føler vel egentlig ikke noe personlig ansvar heller, hvis det er det du antyder, men... Hvorfor ikke? Ja, jeg gjorde mitt fra tribunen, for, kan man ikke si det sånn. Det var greit. nei, altså det var jo tre merkelige kamper, det er det jeg må si, og vi vant jo feil kamp. Vi vant en av de tre, men vi vant feil kamp, rett og slett, og det var tungt mot Palace, altså. Det, etter kampen der, så da var det mange hoder som falt, altså. Det må jeg innrømme, jeg var en av de. Det er ikke ofte, skal ikke si jeg gikk i kjelleren, men jeg var så sikker på om jeg skulle slå tilbake etter den begredelige, i hvert fall resultatet mot Atalanta på Anfield, og det var noe som manglet, og det er blitt litt sånn, føler jeg, at det er noe sånn golden moments nesten i hver eneste kamp på Old Trafford i 2-2-kampen, så er det en litt sånn, ikke en gang om du skal kalle det sløv, men uoppmerksom tversoverpassning fra Kvansa som blir snappet opp, og som er et under, så blir ballen tuppet i mål. På Anfield mot Pelle så er Jones på et godt løp, og jeg står rett bak målet der på det kopp, og jeg ser ballen inn og på en måte tenker nå er vi i gang med en snurperson igjen, så går han nok så langt utenfor egentlig, og i Bergamo så har Salah en ypperlig mulighet til å gjøre 2-0, og så lobber han den ballen til side for mål, og det er som sagt sånne moments i hver eneste kamp, og jeg føler at det har vært en rød tråd, om det er hodene eller om beinene eller hva det nå enn er, så har vi spilt oss vekk fra den egentlig den posisjonen vi var i, som at vinner vi resten så vinner vi ligaen, og der er vi ikke lenger. Nei. Absolutt, og så kan man jo selvsagt diskutere hva som har vært mest skuffende med disse kampene, og Atalanta-kampene er jo selvsagt både den på Anfield og den i Bergamo har jo hver sine skuffenhetsmomenter, eller hva man skal si. Altså, jeg er jo nesten aller mest skuffet over andre omgangen borte mot Atalanta, nettopp fordi man hadde liksom det perfekte utgangspunktet for comeback, men aldri kom i gang igjen på noe vis, og manglet både energi og kvalitet og fantasi, og det som var til å få det til, og ikke minst drivkraften til å på en måte prøve å få en sånn legendarisk comeback. Men Palace-kampen er jo den som virkelig på en måte ga oss et varselskudd om at dette blir en veldig tøff innspurt også. Men vi må jo få se litt fremover også. Det ble jo en opptur på søndag da, i hvert fall, og da er det jo plutselig i hvert fall litt grann håp igjen, eller hva synes du om det, Tore? Ja, absolutt. Det var make it or break it. Og du kan si mye om den kampen også,
Bare for å hoppe tilbake til den siste Atalanta-kampen. Der spilte vi, synes jeg, som det var en ligakamp, med det rolige presset bakfra, på en måte med keeper til midtstopper, keeper til back, back til midtstopper, midtstopper til keeper igjen. Og det er en helt grei taktikk å ha på en bortebane i ligaen når du skal bare liksom ha ett resultat. Men borte i Italia, når en jager og skal hente inn 0-3, da synes jeg det ble feil taktikk. Jeg synes også kanskje Klopp bommet litt på startoppstillingen, rett og slett fordi at da satt to naturlige goalgettere på benken, Jota og Nunes. Jeg synes en av de burde starte. Jeg sier ikke det at de tre som starter på topp nødvendigvis er så mye dårligere, men det er litt andre egenskaper, og det har litt med den råskapen og flyten som og treffsikkerheten som de to står for, som jeg synes vi savner. Og som sagt, du kan godt spille tålmodig i fotball, og vi har kommet langt på det. Det er litt bærebjelken i spillet vårt, egentlig. Men akkurat i en sånn kamp, når du må hente inn 3-0, så ble det... puslete er ikke et rett ord, men jeg håper dere skjønner hva jeg mener. Jeg synes ikke det var rett taktikk, det er vel bedre måte å si det på. Altså når Alisson var den som hadde flest ballberøringer på Liverpool og nest flest i kampen, så, og flest passninger totalt, så sier det vel litt om hvor defensivt akkurat det var, ja. Men ligaen da, har du noe håp nå? Ja, absolutt. Og det er jo en sånn kamp på søndag som vi også trenger. At vi er førens lag. Vi slipper Fulham inn. Dessverre på tampen av første omgang. Og hadde også perioder hvor vi lot Fulham for å yppe seg. Men stort sett så var det absolutt et skritt i rett retning. Du så noe av, hva skal jeg si, det vi har gjort tidligere i sesongen. Kanskje ikke noe sånn kjempekamp spillemessig, men vi er der. Vi gjør de rette tingene. Vi skaper tross alt noen gode sjanser. Den headingen for Diaz etter bare et par minutter, det var en kjempesjanse egentlig. Han kunne like godt inn som han gikk utenfor, Trent er tilbake, han er fortsatt litt rusten, du ser det på langpassningene, når han skal forsøke å vri spillet. Det tok i hvert fall litt tid før han kom i gang, synes jeg, men så plutselig så er han der, og smeller inn det frisparkmålet. Så jeg tror det er noe å bygge på, og det var akkurat det vi trengte, og det var akkurat det vi måtte ha i den kampen. Slutt. Stefan, hvilken forskjeller har du sett på laget fra bunnpunktene i forrige uke til helgens kamp? Ja, det var dette evige spørsmålet da, som alle har lyst til å svare på, men ingen klarer helt å finne. Altså, hvis du tar det helt fra starten, altså, jeg var kjempeskeptisk til den lagoppstillingen han vartet opp med på Craven Cottage. Og som Tore sa, sånn, han har bommet litt på lagoppstilling, kanskje bommet litt på bytter i de kampene, så tenkte jeg at dette her nå gambler han skikkelig hvis dette ikke går veien. Da kommer det til å bli kritikk. Men så treffer han da. Sånn, delvis i hvert fall. Altså, vi spiller ikke en kjempekamp mot Fulham, det gjør vi ikke. Men utvilsomt bedre enn det vi har sett de siste ukene. Jeg husker bare jeg... Rett og slett og tenkte i de tiende, så tenkte jeg at dette her, i dag vil de virkelig vinne. Det var det inntrykket jeg fikk de første ti, sant? Og så kommer selvfølgelig Fulham inn i kampen igjen, og det blir spennende. Men jeg følte på en helt annen trygghet i den kampen jeg gjorde i både Atalanta og i Crystal Palace, sånn sett. Fordi at det var et eller annet som bare... Det var den siste passningen fremover som bare funket i forhold til det vi har sett tidligere. Man kan jo dra opp mange grunner til hvorfor dette ikke funker, så, men altså for meg virker det som at det er helt sånn spesielt, som du nevnte igjen, Atalanta den andre omgangen, så virker det som at det laget er sliten, rett og slett.
Det har vært mye kamper. Vi har jo kommer jo med litt statistikk etter hvert på hjemmesiden også. Og den hviletiden Liverpool har hatt denne sesongen, den kan ingen andre lag i toppligaen i Europa måle seg med. Og det er jo noe du får, spesielt med sånn skadeproblematikken som har vært i 2024, og så får du en slags effekt av det på, til slutt, og den ser ut som kom nå etter landslagspausen nå. Ja, du mener altså at de har mindre hviletid enn noen andre, ikke sant? Ja, riktig. Ja, mindre hviletid mellom to kamper da. Ja, skjønner. Så for eksempel sånn som nå til uken, så har vi kamp onsdag klokken 9 på kvelden, og så er det kamp på lørdag 13.30. Ja. Som sikkert er noe Klopp kommer til å ta opp på pressekonferansen. Det antar jeg i hvert fall han kommer til å gjøre på et eller annet tidspunkt denne uken. Og det påvirker spillerne, ikke sant? McAllister hadde spilt 9 timer på 19 dager, mener jeg så, før denne Fulham-kampen da. Og han var jo en spiller som kanskje var i den beste formen vi har sett han i Liverpool-drakten ever, rett før denne dårlige perioden. Mm. Så det jeg tror er det at jeg tror ikke det er så vanskelig på en måte å finne en konklusjon på det, fordi at du ser at selv om spillerne objektivt sett ikke er like gode som de som sitter på benken mot Fulham, så er det fortsatt et bedre lag som stiller på banen fordi at de er utvilte, sant? Med Elliot, med Gravenberg, kanskje hadde vel fått et par kamper på benken. Jeg mistet jo aldri håpet sånn sett, selv om disse kampene mot Atalanta, Manchester United og Crystal Palace ikke var sånn, det var jo ikke noe å hente fra dem, men jeg mistet på en måte aldri håpet, fordi at jeg føler at det er restitusjon, og det at hvis du har spillerne i den topp fysisk sånn, så tror jeg at vi har mulighet til å vinne de siste kampene, men altså, om det holder eller ikke, det vet jeg jo ikke. Men som sagt, den uken vi kommer inn i nå, den blir jo helt avgjørende. Så hvis det blir to seire nå, så håper jeg er bang rett tilbake. Ja, så har vi fått Trent Alexander-Arnold inn i laget igjen da, og det gjør jo han da med å markere seg på best mulig måte med et frispark som var en nær kopi av forrige møte med Fulham. Nå merker vi jo litt at vi har savnet han igjen da, selv om Bradley lenge klarte å kamuflere savnet, men hva synes du om Trent i denne kampen her, Stefan? Nei, han er jo... Han startet jo egentlig på det comebacket og viste hvor god han var de første 30 minutter mot Atalanta i den andre kampen. Og så slukna han utover, og det er jo selvfølgelig typisk for spillere som er på vei tilbake fra skade. Men det er jo utvilsomt hvor viktig han er for det laget der. Det er alfa og omega hvis du skal vinne en titel. Det er så enkelt egentlig. Det er sånn at du sitter der, og så får du det frisparket til Elliot 2 minutter tidligere, og så stiller han seg opp, og så tenker du at... du har litt følelsen på at dette her kan gå. Det er sånn typisk Trent nå, liksom litt sånn motgang, og så bare kjører han den rette krysset, og så gjør han det da. Ja. Og så er jo det alt, altså det er dette med disse posisjonsbyttene, det er et eller annet som bare, igjen, så er ikke en taktikk, sånn som Klopp eller Linders, eller for guds skyld, noen andre fotballmennesker er. Men altså, den bevegeligheten, den trusselen han har med passningsspillet sitt hele tiden, det er jo noe, altså selv om det ikke ser sånn ut alltid når, for eksempel når Fulham forsvarer seg, så må de alltid tenke at han her må vi oppgi med en gang. Hvis ikke, så kommer det et innlegg, og der står Jota klar. Så det gir jo også rom til andre spillere selvfølgelig hele tiden. Og så selvfølgelig Bradley har jo vært kjempegod. Han er 20 år, sluknet kanskje litt for slutten nå før han fikk den skaden. Så det er jo ingen tvil om at det er Trent som er den beste høyrebacken vi har. Jeg vet at det var litt sånn tullete diskusjoner om trenger vi, skal vi sette Trent opp på midtbanen, men jeg mener nå utvilsomt at det fortsatt er dags for Trent på høyrebacken i denne rollen, fordi at jeg synes at hele laget blir helt ulikt med en gang han er på banen. Jeg skulle gjerne sett en kamp med han og Bradley, ja, da, med Bradley på høyrebekk og Trent på midtbanen, men det får vi vente litt mer på. Og så er jo, selv om du nevnte dette håpløse frisparket til Elliot, så fikk jo han litt æren fra Klopp for at Trent skårte etterpå. 10-15% ga vel Klopp æren til Elliot for, fordi at han prøvde å skyte under muren, og dermed så tørte de ikke å hoppe like høyt etterpå eller noe sånt. Så da fikk han sin revansje han også, selv om den satt litt langt inne, følte jeg. Men ja, det var en... det er jo typisk Klopp, det er jo sånn lagbygging... Elliot hadde jo en litt tøff kamp, booing, og så at han tok han litt i forsvar, det er ikke akkurat overraskende. Det som er overraskende er jo det at det er tydelig at Klopp nå er på vei ut, for nå begynner han å bable ut om litt taktikker og hva de tenker i forhold til kamper og sånt, som er veldig interessante, blant annet dette med frisparket. Så jeg vet ikke hvor lurt det er da, men det er jo veldig interessant i hvert fall. De tenker vel at kanskje det skaper forvirring, men han ga i hvert fall beskjed til Harvey at han skulle prøve å skyte under, og det så latterlig ut, men det var i hvert fall det som var beskjeden.
Tore, du var jo litt innom Trent. Er det noe mer du har lyst til å si om han? Det er jo den dimensjonen han gir oss. Altså, han er sånn en ekstrem spisskompetanse. Han, ja, han har jo ligans beste høyre fot. Han går inn i midten, han kan sørge for bredde. Så når han er i form, så er han jo en nytelse, og han er jo en av de viktigste spillerne for oss. Det er ikke noe tvil om, og det er jo spennende nå å se hva som skjer med den kontrakten hans, om de får han på ny kontrakt. Er de liksom tre store som Liverpool jobber med nå, så håper jeg virkelig han er en av de som skriver under for oss. Og så er det jo altså, bare litt sånn Fulham-kampen, altså det som jeg synes er veldig betegnende for den kampen, det er jo når du ser på det såkalt expected goals etter kampslutt, og den falt, altså vi skårte tre mål med expected goals på 0,99 var det vel, og to mål på de fire siste med expected goals på over 10, og det er jo helt ekstreme tall, veldig store forskjeller, og da bare tenker du Jota-effekten, måten han neiler den 3-1-gålen på, og ha den der egenskapen med å score på ja, nesten alle mulige vinkler på. En sånn goalgetter viser da, de to andre målene var jo fantastiske prestasjoner, men du får ikke de i hver kamp. Men de målene som Jota skårer på den måten, de kan du male, og han setter de på hodet, han setter de med foten. Han var den har 10 mål på drøyt 20 kamper og sånt, så det er han er, når, altså jeg husker bare når han gikk ut mot Brentford i den bortekampen i midten av februar, han var kjempeform, men nesten ikke sett han det så godt slag i Liverpool før, og det bare, det, jeg bare visste det og da, dette her kommer jeg til å merke, dette her blir tøft, så klarte vi å holde motoren i gang, men det han står for, og det vi har av angrepsspillere, han er den som stikker seg litt ut, synes jeg, og jeg mener helt ærlig at hadde han startet på Old Trafford som er vunnet 4-0. Altså, jeg føler jo alltid at Jota er den dårligste angrepsspilleren vår, men den viktigste på sett og vis også, på en måte. Det er litt sånn merkelig, og det blir jo veldig satt på spissen nå. Jeg skal liksom ikke underbygge Salah sin rolle og de andre sin. Men altså, det som er greit med Jota er at han kan være så terning 1 i hele kampen, og så skårer han 2 mål på slutten. Det er en helt sånn spesiell evne til å bare få den ballen i mål. Jeg følte jo på en måte at David Nunes hadde på en måte den Norge, helt i starten av det oppe på karrieren, jeg følte det, liksom, det var en av hans, altså han var litt den samme type, nå er jeg jo kjent det da. Ja, han har omvendt, han kan være turning 10 han, og 0 på avslutninger. Ja, men det er jo veldig fint å ha en av hver da, tenker jeg. Ja. Sånn som situasjonen er akkurat nå, så bør jo Jota starte 5-5 i de siste. Det er jo ingen tvil om, når det er så viktig. Sånn som i morgen for eksempel mot Everton. Sant? Altså, jeg håper jo ikke Klopp finner på at nå skal han begynne å rotere igjen, og det funket relativt godt mot Fulham. Så har han selvfølgelig vært akkurat tilbake for skade og sånne ting, men jeg føler på en måte at de har klart å få han inn i sant, 15 minutter der, 30 minutter der, 60 minutter der, og så spilte han vel litt over 70 nå. Og så har jo ikke han spilt så mye i 2024, så jeg blir bare overrasket hvis det er han som forsvinner ut av den lagoppstillingen, i hvert fall i morgen, og egentlig på lørdag, og egentlig resten av kampene. Det er han som bør spille spiss, og så kan vi heller ha David Nunes som en supersub, for det er han veldig god på. Vi fortsatte jo egentlig Shota-diskusjonen i podcasten, og hvilken innvirkning han vil ha i de neste kampene. Men før vi rakk å bli ferdig med å redigere, så hadde Klopp sin pressekonferanse foran kampen mot Everton, der han kunne opplyse om at Jota har fått en ny skade, og nå vil være ute i et par uker til. Men det visste ikke vi da vi satt og spilte inn podcasten, så han blir namedroppet noen ganger til i denne episoden, men da vet dere hvorfor i hvert fall. Men vi kan jo kanskje bare ta angrepet først som sist her. Altså, Klopp har jo brukt litt forskjellige spillere der nå, når det da ikke har fungert optimalt. Gakpo har jo plutselig fått spille mer, både til venstre og som spiss. Salah har jo plutselig ikke vært en selvsagt startmann. Hva tenker dere nå da? Hvilken tre er det dere på en måte stoler mest på hvis vi skal få jobben gjort på topp? Nei, altså personlig, så altså akkurat nå så har jeg kjørt Salah, Jota og Diaz.
Og så hadde jeg hatt Nunes og Kastin. Og Gakpo. Gakpo, selvfølgelig. Og ja, kritikken har kommet mot Salah, og jeg ser den, og jeg helt enig på en måte. Han har ikke vært, han har i hvert fall ikke vært på sitt beste da. Men han er a man for the big occasions også, og han skårer tross alt regelmessig, ok. Han har en del straffemål og sånt, men han er en god assistspiller også. Jota, vi akkurat snakket om de opplagte tingene, han skårer ikke mål på bare på instinkt, han prikker det inn når han må, og er veldig effektiv. Og så synes jeg Diaz fortjener plassen, rett og slett. Han er ikke en naturlig goalgetter, han trenger flere sjanser for å sette ballen, men han offrer seg, han løper vanvittig mye, og han er et uromoment, altså, han er driblesterk, og han er en god passningsspiller også, så jeg ville gått for de tre, altså, som en base for de siste kampene for sesongen. Jeg føler at hvis man skal man først kjøre Jota på topp, så tror jeg det er veldig viktig å ha en type som Diaz på kanten, fordi at du trenger liksom det uromomentet, som hvis du tar Darwin ut av laget, så mister du litt der på topp. Og så selvfølgelig mener jeg jo uten tvil at Salah må starte disse kampene. Jeg også har vært, altså, vi har vel alle vært kritiske til han de siste 2-3 ukene. Men vi må ikke glemme heller at han er jo toppskårer. Han var toppskårer i fjor, han var toppskårer der igjen. Det er jo et spiller som uten tvil vet hvor nett det er. Og så er det sånn, altså, det har vært mye tull, og det virker liksom at man har klart å spille seg litt sint eller irritert på seg selv. Jeg vet ikke hva som er gale. Bare fikk litt sjokk når han la den ballen 3 meter utenfor mot Atalanta. Altså, ikke det Salah er flink til å bomme på store sjanser, han også, så dagen er. Men den var liksom sånn, det var så beskrivende for hele situasjonen, han som er rundt han akkurat nå. Mm. Darwin startet nok minst en av de to kampene, tipper jeg. Og så bare holde oss til de 5 fremme nå, så få litt relasjoner igjen, for jeg synes at det har vært litt sånn manko på de siste ukene, og jeg tror det også har vært en del av problemet til det vi har jo skapt sjanser, men altså, den relasjonsbyggingen har vært litt sånn, det er alltid fint å få spillere tilbake igjen, men så har man så mange spillere, og så har Klopp gjort så mye endringer, at man alltid har på en måte en ny spiller til høyre eller venstre for seg, utifra kokampene. Så jeg tror egentlig det viktigste er egentlig bare, og jeg tror de har med å bestemme seg for en trea nå, den må kjøre resten av sesongen, sånn, på en sånn generell basis, og så kan han heller kjøre inn som Gakpo og Darwin, inn fra Bank da, i 60-70 minutter. Ja, sånn er det jo kanskje litt problemet vært også andre steder på banen, ikke minst i forsvar, hvor man vel nesten omtrent ikke har stilt med samme lag i 2 kamper på rad, og for så vidt midtbanen også. Det er vel kanskje litt tiden opp for å på en måte få satt en del relasjoner som man har en base ut i sesongen, og så vil man selvsagt måtte bytte 1 eller 2 spillere fra kamp til kamp, men kanskje ikke de store endringene som har vært til nå. Nei, men så er det jo en X-faktor, det vi snakket om tidligere, dette med tidlig kamp. Mm. For dette er ikke bare noe som altså, vi vet Jørgen Klopp sin mening om hvor mange tidlige kamper du egentlig bør ha i løpet av en sesong, og vi har hatt klart flest. Det er ikke bare noe han syns, det er ikke synsing, det er ikke subjektive meninger. Det finnes god forskning på dette med restitusjoner, og 72 timer er jo en sånn der magisk regel på akkurat det, og vi er igjen ikke, vi klarer ikke de 72 timer fra kampslutt til kampstart nok en gang. Og husk på det, tidlig kamp, det er 12:30 lokaltid, altså i England. Så spilleren er på stadion 11:00 og begynner forberedelsene. Og har spilt altså til 10:30 onsdag kveld. Og da er du innenfor rød zone igjen, som sagt. Og det, hva det betyr for en hel sesong med reising og da tenker jeg også på disse søramerikanere, ja, de som reiser til Asia og Østen, turneringer, landskampet, at det får en påvirkning, at det betyr noe, og så er det også individuelle forskjeller her, så det kan også spille inn når laget skal tas ut på lørdag for eksempel.
Min forskning viser også at hvis de hadde klart å avgjøre kamper til pause, og liksom skaffe seg sånn litt så solid ledelse en eller annen gang, sånn de kan ta ut en del spillere uten å sette inn de beste, så hadde det også på en måte hjulpet på akkurat det der, for de hadde fått litt mer pause i stedet for å avgjøre sånn 10 minutter på overtid og sånne ting. Så det også er noe å tenke på til neste sesong og prøve å gjøre noe med det. Men, sparerer du popcorn den siste halvtime når vi leder 4-0, hvis vi leder 4-0 i hver kamp? Arbe? Ja, det hadde vært... Alle 51.000 medlemmer. Ja. Vi får se hvordan årets lønnsforhandlinger går før jeg lover noe på det, tror jeg. For ikke glemme Gakpo helt der. Altså, nå har han jo spilt både litt til venstre og litt som spiss. Hva synes dere er hans beste posisjon egentlig? Hans beste posisjon, den spilte han i PSV, og det var ute på venstrekanten. Jeg føler vi har sett nok av han nå til å se det at han ikke er en spiss. Det er jo i hvert fall ikke det systemet som Klopp har lyst til å kjøre. Så, altså det, for det har jo vært en sånn pågående greie. Sant? Vi har jo hatt, han kom jo i januarvinduet i fjor. Det var veldig mye snakk om at dette var en line-dar-signering, at han ikke passet inn i Klopp sin stil, at... hvordan skal man forklare det? Altså, det er det, på en måte, altså jeg fikk jo den feelingen av at han kunne passet fint til venstre, men så satt han opp på spiss, og så funket det jo sånn delvis greit første halvåret der. Og så har vi sett det nå, han satt ned på midtbanen, det funket ikke. Han har satt opp på topp, det har ikke funket noe særlig bra. Men på venstrekanten så synes jeg at han har vært ganske, ganske bra. Så det er bare det at vi ikke har fått sett så mye avvant der ute. Og jeg vet ikke hva som gjør at Klopp og Leiders ikke vil bruke han der. Jeg skjønner jo det, at det er de av sin posisjon på en måte, men når du har muligheten til å gjøre det, så har han også kjørt Jota til venstre og Gakpo på topp i stedet for bare snu de om. Så jeg forstår liksom at det er en slags, altså det prosjektet, det er jo prosjekt for å få han til å bli. Han er jo en liksom lik type som Firmino, han er en smart fotballspiller, god på små områder. Men det er bare et eller annet som, altså han finner bare ikke plassen sin der fremme. Og jeg skjønner jo tanken de har, men det bare fungerer ikke. Så jeg tror rett og slett at, når det kommer inn en ny manager til sommeren, så tror jeg at Gakpo kommer til å være først og fremst venstrekant. Det er noe annet vil overraske meg veldig. Men jeg synes jo på en måte han funket fint som den der Firmino-erstatteren i den måten han spilte spiss på, men denne sesongen er på en måte ikke helt det man ønsker, og da faller han kanskje litt gjennom der, men jeg synes på en måte han viser noen spennende takter innimellom, og er jo en sånn spiller som plutselig dukker opp og skårer et mål, men kanskje fordi at Diaz ikke har vært i sin beste form han heller, ser jeg liksom ikke helt bort fra at han kan bli brukt litt på venstrekanten også, ja, altså. Det er jo akkurat det vi diskuterer her, at det er av og til litt vanskelig å plassere en spiller, og han er definitivt en av de, og det er jo en spiller som på seg offisielt kan spille på flere plasser. Han vil spille på alle plasser på topp, så vidt jeg vet. Han har skåret 14 mål da i år, så det er jo ikke noe flopp med sitt å diskutere, men det er en sånn, som sagt, en sånn type som ikke helt har funnet posisjonen sin, og han kommer jo mye inn fra benken da, det skal sies. Totalt sett så er det vel kanskje en av de som har vært involvert i flest kampe for å så denne sesongen, så vidt jeg husker. Og så er det noen spiller som ikke har tatt helt vare på sjansen når han har fått det, for det har jo vært perioder her nå hvor det har vært mye skader, og hvor han har spilt ganske mye fra start, men på en måte ikke helt klart å overbevise også, føler jeg i hvert fall. Altså, jeg føler jo at det er denne falske nioplassen som trenerteamet gjerne vil ha han inn på. For å si det veldig enkelt, da, det er en grei spiller å ha i troppen, og ha på benken, eller ha rundt laget. Da. Han kan brukes veldig variert, da, og det er også en del av det de gjerne vil ha når de kjøper spillere, at du har spillere som ikke bare låst en posisjon. Sånn sett så passer han inn da. Kan jeg bare legge til en ting? Jeg mente i hvert fall ikke at Gakpo var en flopp, for det er han absolutt ikke. Nei, det er ikke. Men altså, han er jo, jeg tenker mer på, han er jo omdiskutert. Du ser det jo overalt i når Liverpool og fotball diskuteres, og Gakpo blir nevnt det. Ja, for det, jeg føler på en måte at jeg har sett litt i PSV, han var jo kapteinstype på venstrekanten der. Det var et målpoeng i fleng. Han tok på en måte ansvaret der, det har ikke han gjort på samme måte i Liverpool, det er jo selvfølgelig helt naturlig. Og så fikk vi se han i Nederland på spissplass,
Og der fungerte han veldig godt. Men jeg tenkte jo fortsatt at når han ble signert, så klødde jeg meg litt i hodet og tenkte at men vi har jo Diaz i den posisjonen. Og så siden det så har måtte, altså, han har jo til og med blitt prøvd på midtbanen tidlig i sesongen. Så det er jo helt åpenbart, som dere var inne på, det er jo en spiller som rett og slett ikke har en posisjon noe sånn sett. Det er litt sånn overalt der det passer utifra kampbildet. Men jeg føler jo at det ligger jo et ekstremt potensial der. Altså, han var jo fantastisk i PSV. Jeg bare synes det er så synd at vi ikke klarer å få det ut i Liverpool. Men han er ung, så vi får satse på det kan skje, og kanskje er det en sånn type ting som kan løse med en ny manager også. Nå er det Everton på onsdag, så West Ham på lørdag, og jeg får nesten angst når jeg ser på terminlista på toppen av Liverpool enda nå, for nå kan man ikke bla seg videre lenger når man har på PC-skjermen. Det er bare 3 kamper igjen etter det igjen. Men hvordan tenker dere Klopp skal bruke troppen nå? Hvilken spillere er det som bare må spille? Hvem er det han kan rotere på? Hvem er egentlig formspillerne akkurat nå? Tore, hvilken spillere må på teamsheeten både mot Everton og West Ham? Og hvor tenker du det er mulig å gjøre roteringer? Altså, en ting vi ikke snakker så mye om da, men jeg bare håper at Endo og McAllister komme i gang igjen ordentlig på midten. At vi får den der fine balansen som jeg synes vi rei på nesten en periode her frem i løpet av spesielt mars måned vel. Så synes jeg de virkelig fant ut av hverandre og de leverte noen sterke prestasjoner sammen på midtbanen som sagt. Og det jeg håper den får satt seg igjen om vi kan dra nytte av den kvaliteten på de siste kampene. Så jeg mener, jeg var innom Jota, synes han har spilt seg inn på laget. Jeg ville i utgangspunktet holdt på de 3 som er min favoritt fremover akkurat nå med Diaz og Salah, men det betyr ikke at ikke de kan byttes, altså du har en Nune som sikkert er spilleklar, spesielt mot Nabo Everton, han kommer nok til å stå frem med alle sine søramerikanske gener mot erkerivalen hvis han får spilletid på onsdag. Men hvis du tar bakfor, så er jo keeperplassen sikker. Trent må bare komme i gang, må bare dyrkes videre. Van Dijk er selvskreven, og jeg synes også at du kan veksle med Kwanza og Konaté selvfølgelig, og det vil nok skje, tipper jeg, for Konaté har jo den egenskapen at han gjerne ikke kan spille 5-6 kamper på rad. Robbo synes jeg også fortjener plassen. Der har vi jo kanskje sånn med tanke på neste sesong og transfervindu, noe å muligens gjøre for til Smika, så jeg vil aldri liksom klart å overbevise. Han var vel litt på gang før skaden da, den litt bizarre skaden på sidelinja der med Klopp. Men der er det vel litt for options. Men ja, du har gått med selvfølgelig, må ikke glemme han. Men de 4-5 der bak, det er de vi får sett. Så har du de 2 sentralt på midten, holdt jeg på å si. Og så er det jo, det er den der siste plassen på midten som der ikke du har noe selvskrevet navn egentlig. Slobberslag har liksom aldri klart å helt liksom bare blitt sånn bombesikker selv, men det er tydelig at han har en høy stjerne da han får starte de fleste kamper når han er skadefri. Har jo litt sånn X-faktor, men han er arbeidsvillig. Jeg tror jeg egentlig passer veldig godt i systemet altså, men du har følt de siste par månedene at han kanskje ikke har fått så mye ut av det som han burde ha fått da. Elliot, han har vel ikke noen sånn kjempekamp egentlig kanskje på søndag, men han har gjort det litt ut. Jeg synes han hadde en veldig god periode før og et Liga Cup-finale på en måte, en måneds tid der han bare tenkte ok, nå kommer Elliot, nå får vi sett Harvey på sitt beste, nå får han et lite gjennombrudd og
god offensiv, god på innlegg. Han kan score mål også. Men så føler jeg vel egentlig at han har blitt satt litt ut, og ikke fått kontinuitet i spillet sitt på en måte. Så det er noe spørsmål der, men altså, det positive er jo at det er flere som kan komme inn og spille bra og gjøre det bra, men der blir det nok litt bytte fra kamp til kamp, ser jeg. Så det er litt sånn jeg ser bildet da. Nå har vi vel hatt denne podcasten her i 6 sesonger. Jeg tror alltid det har vært en usikker plass på midtbanen, nærmest uansett hvilken lag vi har hatt tilgjengelig. Curtis Jones er jo en annen mann som har blitt brukt litt her, som kanskje også har vist seg å være litt rusten. Men Stefan, på ditt lag, hvilken spiller er det som må være med, både fordi de bare må være med og fordi de er i form, og hvilken er det du tenker kan byttes litt på? Nei, sånn som utviklingen har vært nå, så mener jeg i hvert fall at backene er klokkeklare på Trent og Robertson. Ingen tvil. Selv om jeg kan se at kanskje, i og med at det er 2 kamper på en uke på 3-4 dager nå, og pluss dødballstyrken til Vestham, så kan han kanskje kjøre inn Gomez på en av de 2 posisjonene i en sånn kamp. Det kan han. Men på sånn generelt grunnlag så tipper jeg at det blir Trent Robertson. Og så synes jeg egentlig ikke Konsa har spilt seg ut av laget på noen som helst måte. Jeg synes Konaté har virket mer usikker faktisk enn det Konsa har gjort de siste. Nå har jo han selvfølgelig den der megatabben mot United, men altså ellers spiller jo han en veldig god kamp. Og så er det selvfølgelig sant, så skal du på Goodison på onsdag, sant? Kanskje greit å ha den erfaringen til Konaté der allikevel. Så det er litt sånn, altså Van Dijk er jo selvfølgelig, og Alisson, den saks skyld, er jo soleklare. De spiller nok resten av kampene. På midtbanen så vil jo jeg i hvert fall kjørt, jeg synes Endo hadde en veldig god andre omgang mot Fulham. Så jeg mener han bør i hvert fall starte. McAllister skal selvfølgelig inn igjen. Og så er det da Curtis Jones eller Szoboszlai på den siste midtbaneposisjonen. Og der mener jeg at det er ingen av de som har spilt seg opp nok til at de egentlig fortjener å spille der, men det er jo 2 gode spillere hvis de først er i form. Så, men jeg ville kanskje valgt, på grunn av det er Merseyside derby, kanskje kjøre Jones på onsdag, og så kjøre Szobo på lørdag, tenker jeg. Og så er det jo sånn da, etter kampen på lørdag, så er det jo en uke mellom hver kamp fremover for Liverpools del, så da er det ikke så mye hensyn å ta i forhold til det med rotasjon, så dette er kanskje siste gangen man vil se så veldig mye av det, at etter det så vil Klopp hele veien kunne plukke utifra hvem som er best, og ikke nødvendigvis hvem som er mest slitne. Ja, det er jo en kjempefordel for vår del, føler jeg nå, i og med at vi har denne perioden som er tøft kampprogram og slitne bein, og selv om vi har mange spillere tilbake igjen, så har det jo selvfølgelig vært, som jeg var innom tidligere, så har det vært, altså jeg tror det er restitusjonsproblem, og jeg tror at når du spiller kamp 55, 56, 57 for sesongen, så kommer liksom de tingene fra tidligere i sesongen og jobb. Og jeg synes det har vært tydelig. Men det var veldig fint at noen av de nøkkelspillene fikk hvile mot Fulham. Det tror jeg var veldig god idé, spesielt sine beseier da. Alt ser bedre ut i det, Lisa. Det er akkurat det. Egentlig det eneste spørsmålet jeg har er jo om det blir Jones eller Szoboszlai. Altså, jeg tenker jo, i forhold til det Curtis har vist, så tenker jeg at det er sikkert greit å kjøre Szoboszlai og brette seg bare for den rene løpskapasiteten. Men så er det mot Everton, og han er scouse, har vi hva det går i. Og derfor er det sikkert, det er alltid greit å ha disse lokale gutter på banen i sånne kamper, på godt og vondt. Ja, absolutt. Og så har jo Jones vist før mot Everton at han kan sette en ball i krysset nå, så han kan jo prøve å gjenta det. Et lytterspørsmål fra Paul Even Heggelund, og han spør, vet dere om det blir parade uavhengig av plass i Premier League, med tanke på at Klopp går av etter sesongen? Tore, har du noe peiling på det? Det er jo kommet fram at Liverpool jobber med kommunen, da, for det er jo et stort apparat i sving her. Det er ikke bare å leie en buss, gi inn en pokal og spiller den, liksom, og så begynne en kjøretur. Det er et stort samspill her med kommunale myndigheter, og det har Liverpool allerede begynt å snakke med Liverpool City Council om, og om det da blir mandag 20. mai, det er ikke bekreftet, men det er vel den datoen nå som peker seg frem, i og med at det ikke blir noe Europa League-finale. For det som er helt sikkert, at de vil gjerne ha det
undergjort fortest mulig på grunn av ferie, evalueringer, ansettelser som skal gjøres og forberedelse til transfermarkedet. For mye står stille i klubben, da mye ressurser knyttet opp til en sånn tur rundt byen, så at det blir mandagen, det ser ikke helt bort ifra. Men vi får i hvert fall håpe at Liverpool gjør jobben på Goodison Park på onsdag, og har du spørsmål til oss, så send de inn på pausepraten@liverpool.no. Vi høres igjen i neste uke. Ha det bra så lenge. Ha det godt. Ha det bra, up to Reds. The best word I can say, but will describe this was boom. Ooh, what was this? It was really good.